Hei, og velkommen til Girl Kevins julekalender. I dag det 3. desember, og vi skal åpne luke nummer 2. Og det så klart for at ikke vi ville spoile i går, for alle de som vil åpne luke nummer 2 selv på egen hånd. Da vi klare. Jeg åpner luke nummer 2. Og det en banner deg. Med liksom sånn slags blonde kant på. Det var fint. Vi ses i morgen da.